Så sensitivt er et kunstnerisk arbeid at hvis du får latteren, eller forakten, eller får nedlatenheten, da er du ferdig. Det er ikke noe rart at du har fått litt problemer. Du har ikke vært ute i arbeidslivet siden vi ble gift. Det var nesten krig liksom, i media. Man var rett og slett ikke vant med å se vanlige mennesker på film. Selv i 1977, hvor vi var midt oppe i sosialrealismen i norsk film, så var det uvanlig å vise frem en middelaldrende norsk kvinnekropp. Man kunne på en måte helt uten problem henge ut en kvinnes rumpe som noe man helst ikke ville se. Og det fremstår i dag som en veldig spesiell måte å drive filmkritikk på. Da snudde folk ryggen til filmen, for det var flaut å gå og se den filmen da. I samtiden så fikk jo Vibeke Løkberg veldig mye pepper. Når hun har blitt så elsket og utskjelt, så handler det mye om at hun har dyttet på noen grenser. Og det gjør hun ikke til en omstridt person i norsk kulturliv, men jeg vil si at hun gjør det til en av de viktigste. Fordi hun ved å dytte på grensene hele tiden har vist hvor grensene for det kunstneriske rommet går. Løkkeberg har nok vært i en posisjon hvor på en måte navnet hennes har fått leve, men filmene hennes har ikke fått lov til å på en måte bli sett. Og det, den ubalansen der er verdt å kompensere for ved at man oppdager filmene hennes på nytt. Det har mye forandret seg, men det har likevel ikke forandret seg.